Jeg åpner mitt eget gym, sterkere trening. Velkommen inn. Jeg så stolt for alt vi har fått til, og veldig glad for at vi har endelig kommet til mål og fått godkjenning for å åpne. Denne drømmen om å starte en gym, den kom litt tidligere når du satt i fengsel. Det stemmer. Fortell om det. Jeg har i 12 år nå jobbet på en skole som heter medarbeider, og det har gått. Det har vært veldig trygt å jobbe og liksom ha et normalt A4-liv. Men i dag jeg havnet i fengsel, så stilte jeg meg selv spørsmål. Er det dette her jeg vil, er det sånn jeg vil leve? Skal jeg bare stå her? Er dette alt jeg vil med livet mitt? Men det var da det startet at trening og det å trene med bestekompisen min, Abu. Krafttrening. Bryst. Det å hjelpe han med vektnedgang, så skjønte jeg at det er jo et behov for mange i samfunnet vårt. Og det å gi dem muligheten å hjelpe andre, da. Seks. Kom igjen. Det var liksom, det var sånn det startet for meg. Det var sånn den drømmen startet. Og ja, i dag har jeg klart å realisere den. Ti. Herlig innsats. Ok, pause. Er du varm? Varm? Kanskje du skal ta av deg jakka, da? Hei, flex. Jeg har ingenting å flexe. Det at jeg har hjulpet Abu med trening og livsstilsendring som han har hatt. Vi skal kjøre skråbenk med dumbbells. Og det å trene hver dag, og at han gleder seg til å trene med meg, det gir meg masse glede. Jeg kan nesten ikke sette ord på det, fordi nå har det blitt en hverdagsvane. Det er en del av hverdagen vår at vi skal trene. Og det er ikke hver dag vi møtes for å henge, men vi møtes i hvert fall for å trene. Og det er jo kvalitetstid, det også. Jeg er stolt av det, at han faktisk gjorde det. Det er litt større baller på han enn jeg trodde han hadde. Går jo med så mye penger og bare satser på en ting, og han har virkelig satset de, og den gjengen her er jævlig flinke. Du kan stå bak meg sånn, faen. Ja, kom igjen, slipp da. Jeg skal også stå bak deg, kom igjen. Er det digg? Her. Det er det som gjorde at jeg fikk motivasjon til å trene, er å trene med han der fuckeren der, fordi jeg og Mayu har en sånn lingo der liksom vi bare er halvparten trening og halvparten kødding, liksom. Har dere noen sånn type dress code på dette senteret? Nei, ikke noe. Jeg vil ikke sette begrensninger på medlemmene at hvordan de skal trene og sånn, men noe må man jo sikkert ta tak i. Hvordan det, altså, ettersom hvordan responsen er, da. Så er det lov å stå og flekse litt i speilet? Jeg flekser hver dag. Hvis jeg ikke får lov, så hadde jeg følt meg, ja, det synes jeg var kjipt, så alle andre skal også få lov til å flekse så mye de vil. Man skal tenke på seg selv, skal man ikke, og ikke bry seg om alle andre. Jeg tenker at min konkurrent er han jeg ser i speilet, og det er meg selv. Men i morgen kan jeg bli en bedre versjon av han jeg ser i speilet. Og sånn bør egentlig alle andre tenke, og ikke se på alle rundt seg og sammenligne seg med dem og konkurrere mot dem.